Velkommen til Mancaven igjen, folkens. Blues og mine fiskefluer. I dag skal jeg begynne en Eptofleve marginata. Første flua på skaven som begynner å klekke et par uker etter isen er gått. Lett krok. Bindetråden. Halve tråd her. Standard material til vinger, må ikke bruke CDC. Antron. Bruker da den som heter så mye som Here's Air. For den som klarer å prate engelsk. Jeg vil for å binde enkle fluer og fort og gærlig, men denne klarer jeg ikke fort og gærlig. Det hele tuller noe alvorlig. Så får jeg ha den sånn noenlunde og kvillen ryker og må begynne på nytt igjen. Så får jeg satse på at det går bra. Da binder vi vårt bakover. Sette en halvtråd. Da jeg legger inn en bitteliten dekk med dubbing bak der, bare for å få litt sprikking. Sånn. Frem med den. Der. Legger jeg den så. Så let's. Fantastisk material til halvtråd her. Tar jeg noen fibre. Legger inn der. Legger inn litt rundt. Den ble ikke helt bra. Og litt var det mye dun på den der. Jeg må gå litt høyere opp. Der har vi den. Den lengden omtrent. Trent. Hold den litt skjevt. Sånn. Sprer vi den. Test når synet begynner å svikte, altså. Litt utfordringer, så blir det litt pirk her, folkens. Der. Sånn. Der har vi den. Sånn. Gå rundt under bak. Sånn. Eventuelt. Der har vi den. Sånn. Der. Så leds. Man bygger opp litt her til kvillen. Så leds. Og helt bak igjen. Så kvill. Jeg bare krysser fingeren. Sånn. Fyll opp litt der. Og ha litt mer der. Sånn. Sånn. Så leds. Den hekkelklemme. Forsiktig nå. Jeg synes dette er like vanskelig hver gang. Det er nesten sånn at den er nervøs når man lager disse kroppene. Så leds.
låsa. Jaggu gikk det bra. Ikke dårlig. Der. Så det uvelim. Ja, fin. Jeg fornøyd. Få en halvstikk nå, klopper tråden før jeg skal få på limet. Jeg tror folkens, nå det bare uker gjennom øra før vi i gang på skaven. Først originata, så kommer vestpartien her på. Den jo i krokstørrelse, jeg binder den i 18. Skal vi se, da det kunsten ikke få på et svært lass med en gang som jeg veldig flink til. Det holder. Sånn. Det er helt bak rota. Sånn. Veldig naturtro, sånn. Et lys. Finito. Det ble helt ålreit. Alle trådene holdt seg fint. Ja. Da fester vi inn tråden igjen. Skal inn med noe venge. Sånn. Da vengen her. Jeg liker ikke for tjukke vinger, jeg vil heller ha litt for tynne også. Samler den litt. Leds. Ja. Litt på andre siden, bygger opp. Bygger opp før jeg. Sur oppover. Sånn. Holder fortsatt. Tvinner tråden. Så jeg får automatisk løkke. Sånn. Få den godt ned i rota. Der vi i gang. Sånn. Der har vi en bra. Går ned igjen. Sånn. Måtte talsure litt. Den ble jo rett. Sånn. Så det hekkel. Det gjort klart, skal vi se. Den har passet størrelse. Tar den som litt mindre. Jeg bruker ikke noen måler, jeg tar den på øyemål. Ikke så nøye på det. Sånn. Som sagt, jeg klipper alltid litt mottagere. Sånn. Der har jeg litt, litt til. Så leds. Fester den inn der. Før jeg reiser den. Strammer til her. Sånn. Så leds. Før dobbinga. Litt av gangen. Vi tar heller på flere ganger. Sånn. Bitti litt til. Sånn. Vent.
Litt liv det lov å ha i kroppen. Der. Det var jeg fornøyd med. Sånn. Så hacklet. En treffelig runde med hacker, så. En. To. Tre. Tre runder holder lenge her. Gammel måten. Jo, sånn. Strammer. Jeg gjør dette gammeldags. Sånn. Det blir litt fingre og sånn i styrveien her. Så leds. Kløpper jeg det litt etterpå. Sånn. Et fiber som stikker der. Folk sier til meg noen ganger at du synes jo hacklet ligger over framkroppen thoraksen. Ja, det bryr meg ingenting. Fisken ser unant det. En. Således. Vi starter mål. Sånn. Det ble slett ikke så gærlig. Litt fingerkløpping. Så. Der har vi løpt og flevia marginata på mitt sett. Kjempeartig flue å binde. Dog litt tidkrevende. Men her er den, enkelt og greit. Bare ikke husk for mange surringer med hackle, så ligger denne pent på vannet. Gå gjerne inn og abonner på siden min. Jeg jo fersk på en av YouTube-en, men synes du det litt artig og interessant, så abonner gjerne. Takk for meg og lykke til.